alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Fredrik Ellen Norvind, og i dag så har jeg fått tilsendt tidenes råeste bilspill, nemlig Gran Turismo av PlayStation Norge. Så tusen hjertelig takk til dere. Så jeg har spilt spillet her cirka i 2 eller 3 timer nå, og jeg må bare bøye meg støvet for dere, for det her er seriøst et fantastisk bra spill, og jeg storkoser meg med å spille. Herregud, så fantastisk det er. Og ikke minst så har vi selvfølgelig også den her 2K grafikken. Om du kan høre, det er litt usikker på. Jeg har noe for å kjøre på, eller knelle på, med 2K oppløsning, og det er bare helt crazy. Så akkurat nå så er vi inne på menyen, og sånn her ser den ut. Vi har en arkade, kan vi ta spill mot andre biler. Vi har da camping, som jeg har gjort en god del av. Sport, som vi kan ta og spille mot andre folk i verden. Vi har da Brand Central. Her kan vi da kjøpe jævlig sånne super nice biler. Vi har selvfølgelig også en lobby, hvor du kan lage eller åpne nye rom og spille mot andre. En konkurranse, eller bare chillen, bare ha det fett liksom. Og så har du selvfølgelig Lyra Editor, vi har med Library, Minus and Chains, Discovery, og vi har liksom det her også. Vi har garasjen vår da, for å si det sånn her. Vi kan ta og gå inn her nå, så kan vi ta og se om vi kan ta og forandre på noe. Ja, jeg har ikke noe av det her ennå, for det er ikke nok level, for jeg har ikke spilt så veldig masse av det. Men jeg har gjort veldig mye camping, gjort veldig mye kjøreskole, fordi at jeg er en person, jeg er superglad i biler, og jeg er veldig glad i bilspill. Bare det har liksom ikke satt meg helt inn i bilspillet ennå. Jeg hadde jo ratt som før begynt å spille bilspill på PlayStation 2, og det begynner å bli en stund siden PlayStation 2 har kommet, altså. Fy flate. Og da var jeg sånn skikkelig inn til bilspill, så da har jeg glemt det da. Her er da biler, den som jeg da har valgt. Jeg kan sikkert ta og velge en annen bil, men det er litt usikker på hvordan jeg gjør. Men her kan du gjøre masse forskjellige greier. Jeg synes, ok, hvit, veldig fin farge, men jeg vil ha gult. Jeg vil ha en gul bil. Nei, kødda, jeg vil faktisk ha en rød bil da. Siden rød så bare er helt fantastisk. Det er sikkert en god del av dere som kan spille her mye bedre med, men i dag skal vi bare ta og kjøre på med en liten chill, liten race egentlig. Jeg har ikke kjørt så veldig mange ganger her heller. Du må være i høyre level for å spille med andre. Men jeg skal ta Dragon Trail Seaside 2. Den er det den jeg har i hvert fall spilt noen ganger nå. Jeg skal selvfølgelig ha det Fine Weather, og så skal jeg ta en av bilene mine som er i garasjen. Og det her er den som er i garasjen min. Her er jo Alfa Romeo. Det her er den det som jeg har likt å kjøre mest da, egentlig. Mitsubishi, Lexusen, men det er Alfa Romeo 4-scen vi skal ta og kjøre, for den her er bare rett og slett. Den er bare knallbra. Selvfølgelig skal vi ha den i rød. Det er jo rød eller gul som er seriøst fargen på en sportsbil. Og den skal selvfølgelig være i manual. Ingen sportsbiler har det automat. Da er det sånn, da er det ikke en sportsbil. Selvfølgelig skal det være manual. Alright, tipsfilt, da er vi en game, og da starter vi. Da bare kjører vi på med en eneste gang. Vi ligger i fjernbygget nå. Den styrer jeg selv. Jeg kan gå opp, jeg kan gå ned, og jeg kan gå frem og tilbake. Og akkurat sånn jeg vil. Vi er på 10. plass. Der skal vi så absolutt ikke være. Vi kan ta for andre her også. Det kan vi ta og gjøre. Og nå må jeg bare følge med her nå, så jeg ikke går på trynet. Rett og slett. Skal vi se om jeg bremser litt her nå, så må jeg bare svinge litt rundt her nå. Sånn, ja. Herlig, da følger vi på også. Men jeg liker best å kjøre akkurat som det her, for da føler jeg da at da får jeg liksom den innlevelsen da med å kunne kjøre bilspill. Det er liksom ikke så veldig artig å kjøre sånn her, sånn som det her, synes jeg. Eller sånn som det her. Selvfølgelig så kan jeg gjøre det, men det ønsket jeg. Nå er jeg skiftegir altså, herregud. Det er derfor jeg går så jævlig tid for jeg ikke skiftegir. Herregud, har jeg noe bare i fjerde giret, det er jo ikke bra. Alright, men nok snakk om det. Nå tar vi på. Nå kjører vi på med full konsentrasjonsmodus her. Venner med dere vet at jeg er en konkurranseperson, så jeg skal bedre meg ikke tape her altså. Så nå skal jeg bare ta og gi på full guffe. Kommer jeg så langt ut og bare korte svingen der. Enkelt og greit. Bare nytt, nytt. Ja, det fungerte jo ikke sånn som jeg ville at det skulle fungere da. Uff, herregud, så morsomt det spiller jeg. Jeg merker da at med biler her, så går det betydelig mye fortere, altså. Gjør det, for i sted så kjørte jeg GRS'en, og det er jo en sportbil som går mye mer fortere enn dere her. Og jeg merker da at det er på nivå på bilene, altså. Det går jo fortere her også, men det er liksom ikke samme innlevelse når du har en mye fortere bil, da. For å si det sånn her, for nå går jeg mye mer ute i grøfta enn det jeg gjorde forrige gang. Heldigvis så har vi best av 3, eller vi har da 3 løp, og vi har god sjanse faktisk på å vinne det her også. Det tror jeg så absolutt. Nå begynner jeg å ta igjen de andre bilene, og det er kjempebra. Vi sniker oss inn på 6. plass.
Herlig, herlig, herlig. Men så er det jo den kvaliteten på bilene også, da. Og ikke bare det, men det er jo landskapet rundt også. Det er jo helt sinnssykt. Det her er jo kåret til en av verdens beste simulatorbilspill, så det er faktisk så sjukt nice det. Så nå skal Fredrik ta inn på her. Ikke søren heller om jeg skal være akkurat her nå. Jeg må bare vente og gi meg den muligheten her og har sånn en skarp sving, så jeg må bare calm down. Jeg må bare kjør på nå, vet du, nå har jeg spurt den. Kom igjen nå, bare kjør på, kom igjen, gi gass nå. Gi gass nå, Fredrik, gi gass nå. Skifte gir. Der da, nå snakker vi her, ass. Fyrbrate. Andreplass, her er førsteplassen, som selvfølgelig skal blokke meg. Man blokker jo ikke meg akkurat da, men dere skjønner sikkert. Men jeg får bare move. Nå bør jeg egentlig bytte. Ja, ok. Går det her bra, eller går det her ikke bra? Det skal gå bra, ser jeg bare. Kjører på nå. Går tilbake til tredje gire, og så opp til fjerde. Og så kan jeg bare si snakkes til deg, og da vet du, da tar jeg førsteplassen. Nydelig. Kjempebra. Åh, det er så deilig. Kom igjen nå. Og den min her, førsteplassen her, den skal jeg bøtte meg, ikke minst til her. Nå er det bare å prise på, og ikke ha ned i grøfta. Herregud, det er jo ikke det som er meningen heller, vet du. Så jeg bare kjører på og prøver å få inn den innspurten her, sånn det gjorde meg etter også. Break, ja. Nå må du roe ned her nå, kompis. Herre Jesus, fred Gud. På det hellige korset i Jerusalem. Ok, så da har i alle fall innspurten min kommet. Tredje giret, opp til fjerde. Får opp til femte her nå, så blir jeg veldig glad på innspurten her nå. Det er bare ett løp igjen, og det er det som er avgjørende. Det er jeg har ikke vunnet enda, liksom. Men det jeg håper på. Kjører inn til en enkel førsteplass på andre løpet her nå, og så i siste løpet. Oh, Jesus Christ, ay caramba. Oi, kjæra. Hva skjedde der? Hva skjedde egentlig der? Fy flate, jeg blir så sur på meg selv. Jeg blir så sur. Det er så fascinerende det der. At jeg blir så sur på meg selv. Jeg skjønner ikke hva jeg gjorde der. Jeg gjorde akkurat det jeg ikke skulle gjøre. Men hvem bryr seg? Kjær, dere får det med dere. At jeg skal ligge tett over førsteplass her nå. Jeg skal ta han ut. Bare på innspurten oppe her nå, så har jeg han altså. Da er han down hos brysjene. Da er jeg ned, da er han vekk, da snakkes vi liksom. Jeg gjør det i alle fall bedre enn det, ja, nesten i alle fall, enn det jeg gjorde det forrige gang. Nå er begynnspurten, da er jeg bare kjør på, bare get out, snakkes av, haha, snakkes. Aldri mer, kompis. Og jeg peser på, jeg gir fullt ut, opp til 50 giret. Nå snakker vi altså, nå går vi veldig, veldig fort. Kanskje ikke 50 giret skal være heller, det er det sånn stykket. Litt mer vanskeligere å kjøre denne bilen her faktisk, enn det var en av dem som går litt mer fortere. De andre racerbilene, sportsbilene. De var litt tyngre, hvis jeg kan si det sånn, å kjøre dem her enn de andre. Nå KV, skarpsving, angripe svingen, kom igjen nå, angripe svingen, nydelig. Og så rettes opp, og så kjører vi på. Det er som sagt, det er siste løpet, ikke grøfta, der hører jeg ikke hjem. Nydelig, opp til fjerde giret. Vi har en liten råtass bak oss her nå. Liten pøbel, liten rånær. Åh, herregud. Jævla trollstige. Han er klint over roa, ass. Herregud, nå begynner han å slekke ned i landet. Det er kjempebra. Legger seg litt renner ut, så kan det være litt diske for meg. Når jeg skytter gir her, hvis ikke så går det veldig dårlig. Og nå vet du. Går vi inn for seieren. Vi kjører inn for seieren. Nydelig. Åh, yeah! Det er så herlig. Det er så fantastisk. Det er så kult. Det er så fett. Det blir faktisk marka at du er ferdig med dem når du er online, ikke offline. Jeg har spilt mesteparten på offline, siden jeg ikke har internett. Men jeg skal da sjekke Brand Essential, for jeg skal se om kanskje om jeg har noen mulighet til å kjøpe meg en ny bil. Og America, Europe, Asia. Vi skal til Europa. Vi skal kanskje gå til Tyskland, for der har jeg Mercedes-Benz, BMW og Audi. Det er jo de jævlig fette bilene. Selv så er jeg litt mer sånn, litt mer på Porsche-fronten. Det er selvfølgelig Tyskland som har de fette bilene. Jeg vil se hva Porsche har å gi meg. Showroom. Jeg vil se. Vi har 911, selvfølgelig har vi 911. Den er syk, ass! Den er syk! 250, 3000. Og det er faktisk så langt, eller? Åh, kjep.
bare, fy faen, helvete. Oi, unnskyld. Kjør her da. Her er RS-en. RS-en, nyhjelig RS-en. Fy flate, den her er griselekker. Ass, det er ikke dra meg rassavartan, sier jeg bare. Han er kanskje en million. Fy flate, for det er based. Vi sjekker ut BMW. Gran Turismo. Se her da, de har jo selvfølgelig mange biler. BMW er jo stor på det her. Ah, det er fine biler. Fy flate, det er fine biler. De er fin, ass. De er fin. Her er ikke noe mye forskjeller. Ja, det er fin. Ok, det er 450.000 begge. Alle tre. Ja, da er jeg liksom velget å vrake. Og da har jeg valgt den her, liksom. Nå bare modifier den. Den her som kommer ut best. Åh, men jeg klarer nå. Her har jeg hørt om Mar. Åh, ja, vet du. Selvfølgelig. Fy, steke. Jeg må bare slutte å spille bilspill. Det går ikke. Jeg bare drømmer meg bort. Her har jeg så vidt roa til mat liksom for å overleve. Og så sykker jeg på biler her til mange milliarder av kroner. Nei, men det her har vært utrolig, utrolig artig. Men uansett, jeg vil si tusen hjertetakk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne legge en tommel opp der du gjør det. Så gjerne legge en liten kommentar i kommentarfeltet. Og så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så får du ta og abonner også på kanalen min. Gjerne fortell meg hva du skal ta oss gjøre i dag. Det har vært kjempekult. Så takk skal du ha, kompis. Ok?